Für alle hier, die den Regenbogen auch im Dunkeln sehen und die Wahrheit in Verbogenen liegt. Für alle hier, die die ungesagte Worte verstehen. Für alle, die sing ich ein Lied. Dette Radioresepsjonen. I det hele tatt jo resepsjonsstedet. Radioresepsjonen på P3. Hei, hei alle sammen. Det er koselig at dere er på plass der ute rundt radioapparatene deres, eller med Peltor-hodetelefoner, eller med andre hodetelefoner, eller på store arenaer, som jeg vet er satt opp rundt omkring i Norge hver eneste dag mellom 1 og 2, hvor folk samles i tusentals for å høre på radioresepsjonen i fellesskap. De sitter foran sånn en stor radio. Ja, stor radio, ja. Vi kan rope sånn, «Hello! Hello, Norway!» Og så svarer de sikkert, ja. Regner jeg med. Velkommen skal dere være alle sammen i hvert fall, og velkommen til de tre deltakerne i studio, nemlig Bjarte Paul Tjøstheim. Heisann! Heisann! Hei. Du måtte si noe mer hvis ja, du vil. Nei, ja, det, ja, nei, jeg har ikke noe å si. Fniser du i dag? Ja, i dag, det var egentlig det jeg skulle si, for at jeg gleder meg veldig til denne sendingen i dag, og i dag merker jeg at jeg er i et voldsomt fnisehumør, så det kan bli veldig masete for meg i dag. Ja, det kan bli slitsomt for lytteren også. Ja, tror det. Hei også til min lillebror Tore Sagen. Hei. Hei, hei, og god ettermiddag. Takk for det. Det er jo ettermiddag. Ja. Mange som tror at det er formiddag. Ja, det er lett å la seg lure når det begynner å bli såpass mørkt ute, eller? Ja. Men det er i hvert fall ettermiddag. Etter klokken 12 så er det ettermiddag, for i gamle dager så spiste man middag i 12-tiden. Sexy Lubben, tjukken, velkommen. Takk skal du ha, Bjørte. Hyggelig at du også satte pris på at jeg var til stede. Og det gjør jeg, det gjør jeg, ja. Vi diskuterte litt under Pleasure her. Pleasure og Heidrun Bjørnsdottir. Heidrun. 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 Out of love om hvem som hadde størst komitalent av oss tre. Ja. Det er en ganske vanskelig diskusjon. Ja, det er det. Mm, for det, jeg vet jo at du har jo ganske mange, mye morsomme ting på lager, Tore. Ja, absolutt. Jeg også er jo veldig original i stilen. Ikke så mange som gjør det samme som meg alltid. Jeg prøver liksom å finne på nye ting. Ja. Det kan jo ofte falle igjennom. Du men, tenker litt utenfor boksen. Ja, jeg gjør det. Mm. Carpe diem. Og Bjarte, du er med en tradisjonell sånn Rogalands-komiker-type, ja. Sånn som han, Per Inge Torkelsen. Og Harald Heidi Steen junior. Han er ikke fra Rogaland? Er han ikke det? Nei. Nei, men jeg tenkte bare med at sånn, han synes ikke er morsom. Er det noe andre? Kristian Valen er jo fra Rogalands-distriktet. Ja. Du er litt mer sånn klassisk. Ja. Ja. Altså, jeg er jo en slags allrounder. Kanskje ikke så supergod på enkelte ting, men sånn jevnt over flink på de fleste tingene. Litt sånn Rolf Wesenlund, Herodes Falskaktig, du. Mer. Ja, kan godt, ja. Ja, ikke bare på talentet, men også fysisk. Du ser litt ut som Rolf Wesenlund, altså, ja. Ikke Herodes Falsk. En mellomting mellom Herodes Falsk og Rolf Wesenlund, kanskje? Helt kongekompliment å få, da. Sånn direkte på lufta, liksom. Kult, takk skal du ha. Bjarte, har på deg en morsom t-shirt i dag også. Det er ikke nok tvil om at vi jobber i humorbransjen. Nei, det skal det ikke være tvil om. Koma står det på den. Ser det som Puma-logoen. Ja, men så ligger Pumaen og late seg opp på bokstavene i stedet for å løpe ivrig som den pleier å gjøre under Puma-signaturen. Ja, ja, ja. Nei, nei, nei. Og, jo, jo, jo. Ja. Og Steiner har på seg en grønn komi-t-skjort i dag. Ja. Det skal vel egentlig stå 7-up, ja. Men det står fucked up. Nei, eller fed up. Kan du velge? Fed up, ja. Ja. Tore har ikke på seg... Jo, du har litt morsom jødeskjorte på deg i dag. Levi Strauss dongeri-skjorte. Jeg prøver jo mer å kanalisere humoren rett ut fra ansiktet mitt, framfor å gjøre det da med klær. Ja. Jeg går ikke med en rød og en blå sko, for eksempel. Så morsom er jeg ikke. Nei, du blir sånn gummitryne, sånn Jan Teigen-aktig. Ja, det kan jeg heller si at jeg har. Hvor lenge har du jobbet med humor? Jeg har jobbet profesjonelt med det i 5-10 år, men jeg har alltid drevet med humor. Kjøster. Har du jobbet med humor i 5-10 år? Ok, da har jeg jobbet i en sånn 20-25 år. Oi, det var lenge. Jeg er helt... ja, jeg var 7 år med humor. Ok. Utrolig sympatisk diskusjon dette her. Vi skal høre en låt Panic etter disco heter gruppa. Dette er I Write Since Not Tragedies. Radioresepsjonen. Panic etter disco, I Write Since Not Tragedies. I radioresepsjonen på P3. Selv om låta er kul, så han høres kanskje ikke ut som verdens mest sympatiske, han, vokalisten. Han høres litt sånn... Jeg synes du er fordomsfull, Steinar. Ja, men det er mulig, er det. Mm. Og noen ganger så er det sunt å være fordomsfull. Ok. Hvordan ser du for deg denne... Jeg har ikke sett han, jeg. Jeg kan gå til et forsøk på hvordan jeg tror han ser ut. Kjør på, Tore! Jeg gjetter på at han har bowlerhatt, en sølvtann i front, og at han har en sigarett bak øret hele tiden. Og den er så rå, ja. Sånn det. Og så kanskje han har dress med vest på innsiden. Ja. Og så kanskje joggesko. Ja, så kanskje en kul hip t-skjort innenfor. Det kan godt hende at han er. Hva slags farge er han?
Han er hispanic. Hispanic? Hispanic, ja. Han er ikke afroamerikaner eller, hva heter det, så morsomt hvit. Neger? Nei, nei, hvit, sa jeg. Caucasian? Ja, Caucasian, ja. Nei, jeg tror ikke han er Caucasian. Nei. Han er mer hispanic. Akkurat. Jeg tror dette er ikke hispanic. Hispanic. Okay, ja. Men vi skal snakke litt om hva som har skjedd i løpet av de siste 24 timene med oss her i radioresepsjonen, for lytterne setter umåtelig stor pris på det. Og la oss begynne med deg, gammelen. Ja. Er det noe, du er på vei mot døden? Ja, det er sakte, men sikkert. I går så gikk jeg ligger så langt bak Tore og Steinar når det gjelder å gå til anskaffelse av bokser med tv-serier på, så jeg har ikke kommet lenger enn til sesong 5 på Sopranos. Oh, ja. Så den kjøpte jeg i går. Ja. Men når jeg venter litt, så får de gjerne litt billigere. Så jeg fant den på tilbud i går, og kjøpte altså sesong 5. Du skal være veldig forsiktig med å vente for lenge med å kjøpe altså, de siste boksene med tv-serier, fordi du kan dø før du får kjøpt den. Ja, det er sant. Det er et aspekt ved det. Det har jeg faktisk ikke tenkt på. Nei, men det skal du tenke litt mer på. Så i går så pløyde jeg gjennom 9 episoder. Jeg så ikke alt på alle disse 9 episoderne, men det var... Nei. Jeg kikket gjennom og fant ut hvilke episoder. Det var 2 episoder jeg ikke hadde sett. Akkurat. Så var ikke så det i går kveld. Så det var det mest fornuftige jeg gjorde etter arbeid i går. Ja, ja men det høres fint ut. Tore, har du en liten solskinshistorie på lager som du kan dele med lytterne? Jeg har ikke gjort så veldig mye, og det kommer til å bli mindre og mindre utover vinteren, tror jeg. Fordi når mørket faller på, så føler jeg liksom at dagen er over, og at da må man bare vente til neste dag kommer. Mm. Men jeg rakk i hvert fall blant annet å fylle olje på bilen min i går, sånn at den skulle gå fuck godt. Og rett etter det så satte jeg meg ned og ventet til at neste dag skulle begynne. Du satt deg i sofaen? Jeg satt meg i stolen. I stolen? Jeg trodde du pleier å sitte i sofaen, ja. Nei, jeg sitter i sofaen. Han har fått en ny skinnstol. Ja, ja. Takk for det. Nei, jeg pleier stort sett å sitte i stolen. Du har dyre vaner. Det er liksom Mercedes, dyre skinnmøblemang, ja. Møbler, mener jeg. Altså, noen må ta vare på den kulturelite tradisjonen som er her i landet. Ikke sant? Skjønner du hva jeg vil? Og du er den rette til å ta den videre. Ja, jeg prøver i hvert fall. Ja. Er det Chesterfield-stol? Nei. Nei. Jeg var på besøk hos mutteren i går, ja. Neida! Det skal ikke være mulig. Og da viste at hun hadde kjøpt seg nye klær. Og hun hadde på seg en sånn svart velur joggedress-aktig ting, som var helt klissny, med litt sånn dingeldanger på, litt sånn bling-bling, rett og slett. Ja, sånn og det farge det her. Ja, og så virket det som hun hadde liksom blitt inspirert av lydverkets Mona Berise. Altså, hun hadde liksom sånn Mona Berise-klær på seg. Ok. Det var veldig spesielt å se en dame gått opp i 50-årene i sånn bling-bling-kostyme. Hun var ikke altså, blitt opptatt av sånn human beatbox-fenomener, hip-hop og R&B. Hips don't lie. Akkurat det, vi gikk ikke inn på det der, og hun danset heller ikke for meg. Så jeg kan da umulig vite om hoftene hennes lyver eller ikke. Men hun så da ut som en slags en eldre utgave, en ganske mye eldre utgave av Mona Berise. Ja. Og det var annerledes. Det skjønner jeg spesielt. Spesielt når hun da serverer da, lasagne. Og, ja. Så når Mona Berise blir godt voksen, så kommer hun til å se ganske bra ut? Skal vi se. Hvordan trakk du den slutningen igjen? Hvordan var tanken bak? Nei, jeg bare tenkte at nå har du et eksemplar av Mona Berise hjemme i godt over 50 år. Nei, da har vi det samme kleste i lommet. Oh, ja, okay. Jeg vil ikke gå inn i noen Ødipus-diskusjon med deg her og nå, Bjørte. Mutteren ser ut som mutteren, men nå er Mona Berise-inspirerte klær. Det er forskjell. Ok, jeg skjønner det. Greit, fint, vi ryddet opp i det. Vi skal høre mer musikk. Vi skal også ha, det glemte jeg å si, vi skal jo selvfølgelig ha den store krydderesten i dag. Ja. Og hvis du som hører på har et forslag til hva slags krydder vi kan teste, så send en tekstmelding til 1987, koderesepsjon. Det som kan skje da, er at du klarer å gjette riktig krydder ut fra hva vi har da allerede tatt med inn i studio. Ja, vi har allerede valgt et krydder. Ja, men jeg sier det til lytterne, for da føler de seg inkludert. Jeg ser at det kan være gøy som man klarer å gjette riktig krydder, men hva får man egentlig ut av det? Ja, det skal bli spennende å se. Jeg vet, det koster jo 3 kroner da, for disse tekstmeldingene. Du hører på radioresepsjonen på P3. Det var Travis det med Why Does It Always Rain On Me her i radioresepsjonen på P3. Og det er sexlubben som er meg, ansvarlig redaktør, Bjørte Paul, som er da gammel eller like, og Tore Sagen som er linseprinsen, eller Lille Bjokk. Lille Bjokk. Yes, yes. Bjørte Paul. Jeg bare tenkte at jeg skulle si at når du hadde sagt hva vi hørte, så skulle jeg bare slenge på, hadde jeg hatt svar på det, så hadde jeg nok vært millionær. Why does it always rain on me? Ja. Sånn da. Hadde jeg hatt svar på det? Ja.
Det var Travis Day med Why Does It Always Rain On Me her i radioresepsjonen. Ja, hadde jeg hatt svaret på det spørsmålet, så hadde jeg nok vært mange millionær. Det er ikke rart at du er med i dette programmet, fordi du er så skolert på humor. Du ser humoristiske situasjoner overalt i hverdagen din. Det er derfor du jobber her i Petre. Yes. Ja, ja. Det er mange som har foreslått krydder til oss. Jeg heter Kardemommenamnam. Det er det ikke. Skal de vinne litt noe hvis de gjetter riktig krydder i dag? Ja, det er ikke opp til meg. Det er ikke jeg som har bedt til å sende inn tekstmeldinger for å gjette hvilke krydder vi allerede har valgt ut. Og jeg bøkker det, Hager! Ja, hvis du har noe å gi bort, så må du gjerne gjøre det. Kontorrekvisitta eller kanskje en rumpetaske? Ja, har vi rumpetaske igjen? Nei, det vet ikke jeg. Vi har sendeplate. Sendeplate å gjøre det. De som gjetter riktig krydder får en sendeplate i dag. Da ser jeg motivasjonen til å sende inn. Ja! Radioresepsjonen, sms-adresse er RR. Nei, resepsjon. Kodoresepsjon til 1987. Du, det bestemmer du også. Nei, det er det. Det er helt konsekvent. Resepsjon til 1987, eller rrkrøllalfa.nrk.no. Vi skal til en sak som du har laget, Tore. Ja, det hender jo at jeg i ny og ned får lyst til å lage en ordentlig sak, sånn at ikke hele programmet bare koker bort i korn og blir tull og fjas, uansett hvor lenge man har jobbet med humor, så er ikke det nødvendigvis det morsomste. Så jeg prøver i ny og ned å lage en skikkelig sak, og det som engasjerer meg fryktelig nå, det er jo det store rotteproblemet som er her i hovedstaden i Oslo. Ja, er det så stort rotteproblem? I følge tall jeg har sett, og basert denne saken jeg har laget på, så er det nærmere 1 million rotter i Oslo, og det er nesten dobbelt så mange som det er mennesker. Ja. Ja. Det kommer litt an på om du ser Stor-Oslo eller ikke, men det er greit. I Stor-Oslo bor det 530 000. Nei, Stor-Oslo bor det nærmere 1 million mennesker. Nei, nå får vi slappe av litt. Men det er ikke interessant for saken. Men jeg har i hvert fall laget en sak på det, og men ja... Den ble helt grei, liksom. Men alltid skjærer det seg liksom litt, liksom. Nå snakker du ungdomsspråk nå, liksom. Ja. Skal vi høre saken du har laget, Tore? Ja. Ja. Du ser de nesten aldri, men du vet at de er der. Ifølge tall fra Rentokil, som håndterer bekjempelse av skadedyr, er tallet på rotter i Oslo-området nå nærmere 1 million. Dårlig avfallshåndtering og gamle bygårder gir grobunn for rottebestanden, og alt tyder på at den er i sterk vekst. Men hvor kritisk er dette problemet, og hva blir gjort for å begrense det? Jeg har møtt Hallgrim Oksnes, overinspektør i vann- og avløpsetaten. Oksnes har 20 års fartstid og har antagelig sett flere rotter enn de fleste andre hovedstadsbeboere. Hvor er rottene? Rottene, de er rundt oss hele tiden, de. Men de er ganske sky av seg, så det er sjelden du ser noe til dem, da. Og de fleste finner du likevel under bakken, i avløp og i kloaksystemet generelt. Du kan jo bli med og se selv. Oksnes vipper av et kumlokk med et metallspett, og vi klatrer ned under byen. Det er mørkt og kaldt, og jeg hører små rotteføtter som piler av gårde. Så hvorfor er rottene et så stort problem egentlig? Det handler ikke om at de er et så stort problem nå, Søten. Men som det er nå, så har rottene et alt for godt livsgrunnlag, ikke sant? Og bestanden er så bærekraftig at hvis ikke tar problemet ved roten nå, så kan det komme ut av kontroll, og da kan det bli kritisk. Oksnes snur seg og ber meg bli med videre innover. Jeg føler en trygghet ved å ha Oksnes sterke ryggtavle foran meg når vi synker lenger inn i dypet av kloakksystemet. Plutselig spretter en smellfeit rotte av en avsats i min skulderhøyde og flyr forbi ansiktet mitt. Jeg skriker som en stukken gris. Jeg føler meg litt varm i hodet av sjokket, men det varme smilet til Oksnes beroliger meg. Hva kan folk gjøre, eller hva kan jeg gjøre for å forhindre rotteproblemet? Du? Hva du kan gjøre? Ja. Hvor mye du kan gjøre, skjønner du, gutten min? Du kan begynne med å ta deg snekkebuksa di. Nå tenker jeg først og fremst... Jeg vet hva du tenker på akkurat nå. Lille gutt. Baller. Jeg blir perpleks et øyeblikk. Det dunkle lyset fra taket skinner mot meg via refleksen i Oksnes oransje arbeidsjakke. Jeg ser at han løfter den store neven sin mot ansiktet og lar en stor, furet finger gli inn og ut av munnen. Jeg tenker på håndtering av kjøkkenavfall, for eksempel. Er det noe vi bør... Pinocchio, jeg tror ikke Petto må få kikke litt på deg.
Jeg vet at jeg ikke burde, men inni meg kan jeg høre den sterke gamle kroppen snakke til meg. Oksnes tar tak rundt hoftene mine og løfter meg opp. Jeg slinger bena mine rundt ham, og munnene våre forenes i et kyss. Han hviler meg på et metallrekkverk før han river av seg sine egne og mine klær. Kroppene våre smelter sammen, og jeg kjenner varmen fra den gamle mot magen min. Vi danser vår heftige dans til vi begge eksploderer i hverandres armer, og jeg lar Oksnes hvile sitt svette ansikt mot min nakne skulder, mens han skjelver som et aspeløv. Jeg stryker fingrene mine over den blanke skallen hans og forsikrer han om at jeg har fått alt jeg trenger til reportasjen min. Og litt til. Radioresepsjonen. Phantom Punch med Sondre Lerche and The Faces Down. Jeg heter ikke Quartet lenger. Nei, pluss og and The Faces Down. Sondre Lerche, pluss og and The Faces Down. Ikke Quartet. Å nei, slutta med Quartet. Slutta med Quartet. I Radioresepsjonen på P3, og vi skal gjøre klart for den store kryddertesten. Salt, salt, pepper, hoff, piffi, kokkenattviks, knorr. Den store kryddertesten. Testen. Vi er altså offisielt i gang med den store kryddertesten, og det er mange som har gjettet på krydder i håp om å vinne en Radioresepsjon sendeplate, ikke frisbee. Norun Stene har skrevet til oss. Hei, Norun Stene. Hei, Norun Stene. Om det ikke er safran, så er det sikkert pomfri krydder. Og som dere vet, ja, safran, det er riktig at vi skal ikke teste, og pomfri krydder har vi testet tidligere, Norun Stene. Og det er tydelig at du ikke følger særlig godt med i hva som skjer i Radioresepsjonen. For vi har jo da en komplett liste over den store krydderesten og krydder vi har testet. Og denne kan dere lyttere få tilsendt på e-post hvis dere ønsker det. Send en e-post til rr@nrk.no, og vi sender den komplette listen tilbake. Jeg synes kanskje du drev litt hasselas med Norun der, men... Det får jeg bare ta på min kappe, ja. Og hvis jeg havner i kringkastingsrådet, så be, so be it. Ja. Ja. Den som leder den store krydderesten er Peppermix med 96%. 96% altså. Og på, hva heter den siste plassen igjen? Jumboplass. Jumboplass har vi fortsatt kapers med 2%. Vi klapper litt for kapers også. Det første krydderet vi skal teste i dag, gutter, hva er det? Basilikum. Det er vel en urt også, og basilikum bør, som andre urter, først knuses lett mellom fingrene, for at det skal få sin fulle og hele smak. Må det knuses lett mellom fingrene? Vet du hva, det ante ikke jeg. Jeg bare ikke jeg, kastet det opp i spagettisausene. Ikke sant? Men dette høres kanskje manusbasert ut, og det er det. Ikke akkurat det. Hørtes ikke manus. Ut var unødvendig, i hvert fall, av tekstavvåterne. Ja. Men det står på glasset her, at det skal knuses lett mellom fingrene, for å få den fulle hele smaken, og så kan det anvendes til kalv, kjølling, og annet lyst kjøtt. Nå humoriserer du det som står bak deg? Ja, det står kalv og kylling, er det alt? Og annet lyst kjøtt. Hæ? Hva skjedde med... Bruker du spagettisaus? Ja, gjør man ikke det da? Du kan bruke det i grønnsaks og pasta rett og slett. Det er veldig rart. Så si det da, for sa du, leste du ikke alt? Jeg hadde ikke lest det på forhånd. Du humoriserer det som står bakpå. Ikke humoriser. Du har jobbet med humor i mange, mange år. Ikke bruke å humorisere over alt, Bjørte. Humorisert, jeg? Nei, ikke humorisere. Nei, ok. Jeg må bare si at vi har fått opp i disse plastkoppene som vi bruker til å drikke krydder av. Og jeg synes jo at, det ser jo fryktelig rart ut, jeg bruker jo stort sett fersk basilikum selv. Fræsj basilikum. Og dette er jo helt annerledes, for det er jo, det ser ut som at han har en litt sånn morsom liknelse her. Ja, lignelse. Hva er det, bare kjøre på? Nå er det lille Lins Jesus som skal snakke. Kom igjen med lignelse nå. Nå roer vi oss ned, og så begynner du på nytt ordet. Det er ikke lignelse. Nei. Det er en slags metafor. Ah! Metafor. Nei, ikke metafor. Jeg synes det ser ut som... herregud, du snakker høyt og usammenhengende, Tore. Kan jeg få si noe? Nei, jeg skal si det jeg skal si først. Vær så god. Det ser ut som kråkesølv i kamuflasjefarger. Veldig bra. Det ser også ut som sånn mat som du gir til fiskene, bare at alt er grønt. Bare at alt er grønt. Ja, det var akkurat det jeg også tenkte på. Det kan jeg ikke kontrollere. Når skal vi smake på det? Snart, men skal vi knuse det først? Siden det må vi kanskje gjøre da. Da frigjør du sikkert mye mer smak, vet du. Ja, det merker jeg altså. Det er stå på glasset, du visste svaret. Vi har cirka en toppet spiseskje. Er dere klare? Ja. 1, 2, 3. 2, 3. Det var tørt. Veldig tørt, sikkert jeg krydder. Mhm.
Vet du hva? Vet du hva? Dette smaker sånn så gamle dager. Bruker til sånn dorens. Dorens, eller for god lukt på do. Sånn, ja. Gamle damer. Tenk på gamle dagblad, jeg skjønner hva de har med det å gjøre. Den gamle damer. Ikke henger opp i alt på det. Gamle damer, greit, klart det. Det bra. De har ofte en sånn en ung parfymeaktig greie. Nå som ligger inn så liten pose. Ja. Det umulig å svelge dette, da. Ja. Ser du det? Det smaker ikke så vondt, liksom. Det smaker gammel, det smaker loft, ja. Mm. Loft, ja. Ja, ja. Hva, hvilken karakter... Vondt i tennene. Hvilken karakter vil du sette, Tore? Du tenker på prosentpoeng. Prosent i versen. Jeg gir 41%. 41%. Når du tygger det, så spytter du ut igjen, for du klarer ikke å svelge det, så ser du ut som sånn som så du har til tapas. Tapenade. Ja. Kjøttboller. Tapenade. Gjørte, nå er turen kommet til deg, og du skal avgi prosent. Hvor mye ønsker du å gi denne gangen for basilikum? 36. 36. Nå til dere her. Personlig, jeg legger meg litt mellom dere. 39. Det var jo bra jobba, basilikum, det da. Ja, bra jobba, men det kommer jo ikke på førsteplass. Det vet vi allerede nå. Fester seg inn i tennene mine, kanskje er hull? Jeg må regne litt på det, gutter. Vi skal komme til det nøyaktige svaret hvor mange prosent basilikum har fått. Men før det skal vi høre en gammel klassiker fra Pet Shop Boys. Dette It's a Sin. I radioresepsjonen. Er det, hva skal vi teste dette på? Det er fortsatt mulighet til å gjette og vinne en sendeplatte. 1987 koder av resepsjon. Jeg kan si så mye at det litt rørlig krydder. Jeg vil at noen skal vinne. Nå har du masse sånn basilikum i tennene. Takk for det. Radioresepsjon mandag til fredag klokka ett på P3. Salt, pepper, hopp, piffi, kokkenattviks, knorr. Den store kryddertesten. Testen. Bestemmer å følge Petra Boys, It's a Sin i radioresepsjonen. Og det er mange som har gjettet på hvilket krydder vi skal teste nå. Dette er en utrolig spennende konkurranse, ja. Faktisk. Jeg ga litt hint, altså at det skulle være rødt, eller at det er rødt det vi skal teste. Og noen som sier Lille Anders, han skriver Tabasco. Nei, det er ikke Tabasco. Feil. Så er det Øyvind som skriver rosepepper. Nei, det er feil. Kan det være gudommelig kanel? Nei, det er ikke det. Skriver Anders, nei. Det er ikke det. Det er paprikakrydder! Ja! Ja, for det har vi ikke testet. Og Elinor har gjettet riktig, så du får tilsendt en sendeplatte i posten. Det er litt morsomt. Jeg må bare si en bitte liten ting som har med dette med paprika å gjøre, og det er at paprikapulver, da, som det er det vi skal teste, det er jo ikke paprika, altså selve denne grønnsaken, eller frukten, eller hva det er. Frukt, det er faktisk frukt. Jeg sjekket det på Wikipedia. Den frie encyklopedi. Ja. Og det jeg bare kan si da, at den er faktisk antydning til burgunder. Burgunder? Er det sånn? Er det burgunder? Ja, fargen er tilnærmet like burgunder. Burgunder. Ja, ok, greit. Det er altså en pulver. Ja, det er et pulver. Jeg skal lese fra boksen hva det... unnskyld, flasken. Nei, glasset. Hva det står. Jeg kommer til å lese på svensk, men det er ikke for å humorisere det. Det er bare fordi det er det eneste det står. Paprika er de mogne frukterne fra planten Capsicum annuum. Krydden anvendes blant annet til gryteretter, steker. Humoriserer du noe? Grillet kjøtt, kykling, eggretter, fisk og skaldjur. Eggretter? Egne retter med egg. Står det i hvert fall på flasken fra Santa Maria. Jeg tror ikke det finnes egne retter med egg. Nei, det tror ikke jeg heller. Hei, Santa Maria. Ok, ja, og vi skal teste det. Jeg vet ikke, er det noe mer? Jeg bare skal tenke på, det er jo masse forskjellige farger på paprika. Det er jo gul og grønn og rød. Så det er rart at de bare har lagt sånn krydder av den ene fargen. Ja. Skjønner du hva jeg mener med at jeg sier at du har jobbet med humor i mange, mange år? Du ser ting litt annerledes, du. Ja, jeg gjør ikke det. Skråblikk, er det. Skråblikk heter det. Yes. Takk. Der er du, Børte. Og det jeg bare må si er at en ting man må forvente av paprikapulver er at det smaker det samme som paprika. For det er jo det som er poenget med det. Ja, det gjør det det? For det er, når jeg heller paprika opp i mine retter, ja. Mine eggeretter, så tenker jeg ikke at dette her smaker paprika, nei, det smaker bare rødt. Jeg synes det smaker, altså det lukter jo... Har du smakt det allerede? Nei, jeg har ikke smakt på det, men jeg synes det lukter sånn som paprika-potetgull lukter. Ja! Og det paprika-potetgull smaker jo ikke noe i nærheten av ekte paprika, som er litt søttelig og saftelig. Jeg runder av der, og så tar vi og smaker, gutter. 1, 2, 3. Det var drittkrydd, ass. Å, fy, så rakker han selv. Men følelsen du har...
følelsen er jo bare litt sånn at du har sånn bruspulver i, litt tamt bruspulver i munnen. Æsj, bruspulver? Dette er tørka dritt. Det er tørka dritt, ja. Å, fy faen, det er... Det var dårlig krydder. Kan jeg si hva det smaker? Det smaker som om du har tatt skallet med paprika og latt det ligge ute i to uker, og så smuldrer det opp, og så spiser du det. Du har lagt det i skittentøyskurven i tre uker, tror jeg. Ja, og så spiser du det. Ternekast, Tore? En. En. Eller går det å gi null? Nei. Nei, da gir jeg en. Bjørte Paul? Vet du hva? Jeg vil kopiere Tore. Jeg vil gi en, jeg også. Gratulerer. Da gir jeg ti, ja. Jeg synes ikke det var så ille. Du er så generøs. Ja, det. Vi skal regne ut selvfølgelig, og dere får resultatet snart. Og hvis dere har lyst på den komplette kryddertestlisten, så send oss en e-post til rrkrøllalfa.nrk.no eller når vi sender deg en sendeplate. Dette The Fuel City Light. Det er så mye popmusikk her i P3, vet du, at jeg blander noen ganger. Dette var selvfølgelig The Subways med Rock'n'Roll Queen. Ja, jeg blander noen ganger. Jeg tror det viktig at du som programleder, og ikke minst også ansvarlig redaktør for dette programmet, at du prøver å skille mellom låtene. Nei, ikke lær meg jobben min, da. Jeg klar over det, jeg vet det. Ja, du vet jo det. Ja, du vet jo det. Nå kommer de spennende resultatene, gutter, i den store krydderresten. Ja. Og jeg kan si så mye som at paprika, dette grusomme krydderet, forferdelig krydder, kom på nest siste plass i den store krydderresten. Det er 4%! Det er det verste jeg har hørt! Hva? Du burde jo komme på siste plass. Hva er det kapers virkelig? Kapers fortsatt på siste plass. Hva er det kapers har da? 2%. Ja, men paprikas var skuffende. Det var ikke mye skryt av. Det var tamt og alt det samme sånn. Men kapers, det smaker jo drit, ja, i tillegg. Jeg vil ha en omsmak av kapers. Jeg krever en omsmak av kapers, fordi eddiken ødela for smaken på selve ertene. Jeg ser den, Tore, og vi kan vurdere det når kryddertesten nærmer seg slutten mot jul en gang. Er det da kryddertesten slutter? Ja, da får vi eventuelt ta de omtestene som trengs å tas. Trengs å tas. Jeg kommer til å legge frem forslag om å omteste kapers på grunn av denne. Kommer du til å gå til Kringkastingsrådet og kreve dette? Jeg kommer til å gå til Gulating Lagmann. Ja, grat. Basilikum, gutter, ja, fikk etter en nøye utregning 38,67%! Ja, men det er bra! Like foran malt nellik med 32%, og etter surskillkrydder med 40%. Men det er på den nedre delen av lista, er det ikke det? Da må jeg scrolle litt. Scrolle litt. Ja, det er på den nedre delen av lista. Ja. Hvis jeg vil si, det som ligger akkurat på midten er estragon, 52%. Kan du faktisk si hva som er topp tre? På første plass, peppermix, 96%. På andre plass, dill, 90,67%. På tredje plass, løkpulver, med 90%. Skal jeg ta fjerde også, eller? Ja, ja, ja. 87,34%, lutefiskrydder. Bravo. Og for den komplette listen, send en e-post til oss, rrkrøllalfa.nrk.no. Det har vært veldig mye applaus i sendingen i dag. Ja, men det har vært kanskje litt veldig mye. Mm. Neida. Som ansvarlig redaktør, så skal jeg prøve å rydde opp i dette til i morgen. Da blir det kanskje, ja, maks 2 applauser i morgendagens sending. Da skal jeg omteste kapers, så. Ikke i morgen. Ja. Nei, det får bli i desember i gang. Gutter, ja, jeg synes at vi skal runde av. Ok. Fortell litt om hva som skjer mot slutten av hver sending i radioresepsjonen. Ja, mot slutten av hver sending så pleier vi å finne fram en sjokkmaskin. Denne sjokkmaskinen har metallhåndtak. Vi tar hvert vårt. Og så er det en knapp på dette metallhåndtaket. Når musikken slutter å spille, så gjelder det om å være den aller første som trykker på. For den aller siste, den får sjokk og støt i seg. Ja. Og den som får støt i seg blir skutt av en Kalashnikov softgun... Rifle. Ja. Erfaringene sier jo at jeg er den som er senest, men det er fordi jeg er så redd. Altså, oddsen for at du får den er helt enormt høy, og det vil jeg bare si til alle bookmakere der ute også. Det tror jeg de vet også. Så rart at du, Steiner, er redd. Jeg har alltid sett på deg som en modig kar. Trykk, assa, trykk! Husk! Nei! Ha! Nei! Ha! Nei! Ikke lur! Nei! Ta den opp igjen! Nei! Nei! Kjæring på dette her, jeg beklager. Skyt meg da, herregud, jeg klarte jeg tappte dette her. Ta med kolben hvis han ikke oppfører seg. Ikke ta med kolben, Bjørte. Vær så snill, ikke ta med... Nå er det ikke ammunisjonen til å høre. Ikke så nærme! Midt i underlåret! Underlåret? Ja, underlåret, ja. Vi må runde av sendingen. Og husk å laste oss ned da til din mp3-spiller, nrk.no/podcast, eller rett fra iTunes. Ha en fisefin dag! Ikke det. Å nei. Ha det bra! Ha det. Dette er Radioresepsjonen.
I det hele tatt jo resepsjonen stedet. Radio, radio, radioresepsjonen på P3.